Takk, president. Det er sagt mykje rart på å si om gass i dag. Men som saksordfører peker på, den Rystad-rapporten, så viser det seg jo at gassreservene våre stuper i årene som kommer. US Energy Information Administration viser i sin internasjonale Energy Outlook for 2023 at etterspørnaden etter gass i Vesteuropa på tvers av alle sektorer, det kommer til å øke masse de neste årene. En grunn er selvsagt at EU skal frigjøre seg fra russisk gass i 2027, men det er også på grunn av overgangen til det grønne skiftet. EU vil bruke lavkarbongasser, som til dømes bløtt hydrogen i stor skala. Torbjørg Jevnaker, forsker ved Cicero, Senter for klimaforskning, sier til E24, citat, overordnet skal EU redusere forbruket av all gass, ikke bare den for Russland. Spørsmålet er ikke om det vil være noe gass som blir forbrukt i 2040 eller 2050, men om hvor mye og hvor han kommer ifra, citat slutt. Vi trenger altså gass i 2050, og med forventet reduksjon på over 90%, så lyt vi leite mer. Og det er ingen som leverer gass til Europa med lavere utslipp enn norsk rørgass. Og sokkeldirektoratet anslår at det er like mye gass igjen på norsk sokkel som det har vært produsert de siste 50 årene. Og Rødt henviser til gamle rapporter når de skal vise til ressursgrunnlaget på norsk sokkel. Skal vi nå klimamålene, så må vi forholde oss til oppdaterte ressursanslag, og vi må ikke ønskedrømme når vi skal løse utfordringene. Vi må starte å lete mer ambisiøst etter gass enn det vi gjør i dag, og vi må lage hydrogen av den. Og vi må få gassen og hydrogenet mer effektivt til markedet via utvikling av rørsystemet vårt. 28. november 2023 så vedtok EU-kommisjonen den første liste over viktige prosjekt. For Norge er satsingen på blått hydrogen, det vil si hydrogen for naturgass med karbonfangst og lagring, en spennende mulighet. I dag utgjør naturgass 95% av gassmarkedet i EU, medan målet ifølge rådet er at fornybar og lavkarbongasser som blått hydrogen skal ha en markedsandel på 66% i 2050. Så Norge opprettholder sin posisjon som sikker og trygg energileverandør av lavkarbongasser til EU i fremtiden, så må vi lete etter mer gass på norsk sokkel, og vi må få fart på storskala blå hydrogenproduksjon. Derfor, president, så er det viktig å åpne opp igjen Nordland 6. Det er viktig med 26. konsesjonsrunde, og det er viktig å få på plass en bedre evakueringsmulighet av gass fra Barentshavet. Takk.